Etter at vi har rengjort bilen grundig, tørker vi godt av den med et pusseskinn, slik at det ikke danner seg kalkflekker fra vannet på lakken. Bilen bør stå i skyggen eller i en garasje. Temperaturen bør være mellom 10 og 25 grader, og voksing bør aldri utføres i direkte sollys. Da kan lakken bli misfarget. Hvis det er plast eller gummidetaljer på bilen, behandler vi først disse med vinylspray eller bumpershine. Plasten og gummien vil da få tilbake fargen og beskyttes også mot naturkreftene. I tillegg blir det lettere å fjerne eventuelle voksrester fra detaljene. For å forsikre deg om at gummidetaljene holder seg svarte, kan du bruke maskeringsteip for å beskytte listene når du polerer. Bruk Deklans Tire Shine for å gi ny og gjenvunnet glans til mattedekk. Når selve poleringen står for tur, påfører du en liten mengde cleaner eller polish på poleringsmaskinens rondeller før du starter maskinen og begynner å polere varsomt på lavt turtall. En oscillerende poleringsmaskin reduserer risikoen for poleringsroser. Den må aldri kjøres tørr, det kan skade lakken, men bruk heller ikke for mye poleringsmiddel. Det gjør poleringen mindre effektiv. Vær ekstra forsiktig ved kanter og vinkler på karosseriet, slik at du ikke skader lakken. Poler et lite område om gangen. Når middelet har tørket, tørker du bort overflødig poleringsmiddel med en mikrofiberklut. Etter polering er lakken klar til å behandles med flytende hardvoks eller en annen lakkforsegler. Bruk en voksapplikator og påfør et tynt lag med jevne sirkelbevegelser. Lakkforsegler og hardvoks kan påføres på et større område av bilen om gangen, siden middelet skal tørke i minst 10 minutter. Når middelet har tørket, fjerner du eventuelle rester med en ren og tørr mikrofiberklut eller med en poleringsmaskin med lammeullshette. Bytt ut lammeullshetten når den er skitten eller mettet med voks. Hold maskinen i konstant bevegelse, ellers kan det bli skader i lakken. Når dette er gjort, får du en skinnende lakk som vanndråpene vil perle seg på. Husk at for å holde bilen skinnende blank til enhver tid, bør du vokse den 2 ganger i året. Med regelmessig voksing blir dessuten bilen mindre utsatt for rustdannelse og for lengre levetid.